God dag, Samuel. Deilig at sutja dykon. Til det hele godt. Skulle vi få be sammen. Takk, Herre Jesus, for at vi kunne komme sammen enn det som det. Og vite at i morgen som vi vakna oss og var til nøye spildernudj. Lukka mykje hva hendt i år. Lukka mykje hva som føler oss i morgen. Så bjør til oss mulighet at byrja nødjan det som vi tar. Omstående kjøkner imiskar. Løvsleien. Ferie imiskar ratningar. Men vi takkar deg for at du erst for genga i allar atter i sen. Du er ikke bunden bare einar i att. Og jeg takkar deg for at du har valgt at dodja for synder okkara vi tog for eia seg okkom fri. Og jeg ber her om at det som hender her sunne morgon må være en greier vittnesbord om hva du har gjørst. Og eisen vil få ein mer oppfyrir hva det betyr å være setter fryer. Jeg ber meg til å sikna bådskapen i det. Takk for det som langt har vært fremme av fyrre møtene. Takk for sangen som vi kunne synge sammen. Tøyne navnet til heier og dørd. Og jeg ber her nå at du vil åpne til det år som vi åpne etter Galatiabrævið. Og at du vil hjelpe oss at høre til en anda skapa liv i årene som vi har sagt. Så at det fer forbi okkara sinne og forståelse nere okkara hjärsta. Så at vi kunne føle til en bådskap. Og så gjerne fra hjertan ut i fingrene så at vi kunne være gjerere årsens. Gjemmer nøye og gjemmer kraft, myndleika og kinsømme. Og Jesus er navn. Amen. Jeg kjente kuldan nere etter rikkenen og ofrien i salene. Da jeg trakka inn under skjeltet som hekk iver innkantene. Av skjelten stod arbeid makt frei. Stedet var Auschwitz. Fengalevan. 100.000-tals jøtar og ånder var avrettet i gasskømmeren, og golgon og skøtgrøven av nazisten under øren heimspardet. Arbeid makt frei, etla arbeidet gjever frælse var alt ein stor lign. Atlanen tja nazisten var a få fengar inn av fengalevna at arbeida og i tog vogn at kjøtt for frælse å komme. Men det var alt en stor lign. Vi vet at så var ikke. Vi vet at disse årene arbeid makt frei som lova i frælse enda i rævligere pyno og grummen deia for fengarna som er ført inn her. Tjenestan som jeg hei til å komme ut etter av Auschwitz var nekk verre enn ta og jeg får inn kalde barakkjener og høre kodjener, gasskømmerne og golkaner, badna skekvaner, menneskeharene, koffersene vi nøvnen av menneskene av, brillene. Og så nekver loter som var tikkner fra hese fengene som var drippner, gav meg spudjende vann. Vann fyrir hesen hvordan livande vånen om frelse skulle være misbrukt, eller misnøyt, at utrota åsek menneske. En av grunden for at dette sitter så djupt i meg
hese årene arbeid makt frei, og min oppleving i Auschwitz, tog jeg som år, det stora andalige religiøse lignen, som ender galtande i det. Lignen trus du av Jesus og gjørst gåversk, så skal du en dag være fryer. Så skal du en dag kunne standa framfor gode og være erklæret over rettviser til at du gjør det tøyt til. En dag skal du være bjergavur. Skulle Paulus sett en iveskrift, eller en skjelte i Galatiabrævið, så det ikke vært arbeid makt frei. Det har vært Jesus makt frei. Jesus setter i frælsi. I første versen i Galatiabrævið viser Paulus stegelig av at det bare ett evangelium. Og det evangelium om at Jesus Kristus døde av krossen og det nok. Og det ikke træt som skal leggjast trætøy. Samtidig avvarer han Galatiamenn at det noen lovlærere, liolærere kommer inn via en skaivun, renkun evangelium, som sier at ja, Jesus døde av krossen, men det ikke nok. Du skal eisne uta tøyt til gjera versk, alt løyve vi tøy fri eia kunne standa framfor gode ein dag. Til det som er første versen i Galatiabrævið kapittel 1 lærer okkur. La oss slå på Galatiabrævið kapittel 1. Og vi leser første og 9 versene i kapittelen. Jeg får oppmuntringen at her har Bibelen vi, eller her har telefonen, og jeg får eiste oppmuntringen at lese Galatiabrævið i jøkken atter og atter, så det kommer og møte hver fire, så at bådskapen kan komme enda bedre inn til dette året i livande, året Guds. Paulus, apostel, ikke av mennesken, ei heldur vi nokre mennesker, men ved Jesus Kristi og gode feir som rest han opp fra henne deg. Og alle brødner og tjamar til samkommunar i Galatia. Nøye ver vi tikkun og frier fra gode feir og Herre okkar Jesus Kristi, som gav seg sjálvan fyrir synder okkara, for å bjerga okkon ut ur hans nuverande ønda heime, etter vilja Guds og feirs okkara. Hon vil dård og i alder og atler æver. Amen. Jeg undrest av at tid så kjøtt lade det kun venda borster fra honom og kalla det kun vi nøye Kristus til anna evangelium, som tog antje anna best nekere som vilja, eller som vidla tikkun og vilja rengsnikva evangelium Kristus Men om så vidt, etla angele av himle kunngjør tikkun anna evangelium enn det som vidt av kunngjør tikkun, han være bannavur. Som et over har sagt, sier jeg nå oppater, kunngjør nekar tikkun anna evangelium enn det som tid var tidsi vi, så være han bannavur. Inngangren enn brevet som hesson øyla tøtninga mykjel, tog at det første som Paulus gjør at teg okken til det som mest tøtninga mykjel for han å sige og i som brevet. Hese lovlærere, hese lielærere som kommer inn i Sankunar Galatia, for det første så det spørsmålstegn vi tror vi Paulus her. Hva for autoritet hever han? Kunne det være løyde av at han bådskap som var prædiket fyrdekon og tar så iva i menneskene om Paulus. Tog for det første er at bruke tøy på at hver det, hva vi kaller og det tror vi som hever. Men så legger han beint og det som mest tøydninga mykje, og til hettar at det bare ett evangelium, og det om Jesus Kristus som døy av Golgata krosset for okkara synder, og ikke anna skal til at si at vi kunne være frelst. Det det som
Paulus sier i sin første versen, og han fer så mye lengt når han sier alle ånder som kommer vi en øren evangelium, så sier han som om ikke annet altså alt annet ikke et evangelium, det bare et som eier et evangelium. Hitt lielæra. Det være bannae. Det skulle sanda sin dom i for gode en dag. Og derfor er ikke ta seg om myndelige Paulus her. Vi får komme til det og i kommende talen. At ta seg om troer i Paulus her og vittnesbord som han hever og som han djever og i kapittel 1 og kapittel 2. Og derfor er ta seg om at det er bare ett evangelium. Og til det er Jesus gjer okkom fru. Jesus er han som ser okkom i frælse. Paulus og i hesten i versen og i Galatiabrævið hele tiden teker Galatiamen atter til de første vidjene som han vidjer jo i Galatia, som vi låser om senest i kapittel 13 og 14 i Apostlasøvnen. For det første vi kommer til Galatia er prædik evangelium, at Jesus Kristus døde av krossen og han døde til syndafyrigering for alt det som kommer til trygg av ham. Det var evangeliet. Og nu tar han det atter her til og sier, minnes til det første, minnes første vidjene, minnes det første evangeliet som har prediket til tikkere. Og han avvarer det imot det nødja som er kommet inn, og hva er det letja ødelse tingene til at evangelien som er lielæra. Og tog er det nummer 1 for okken, at hva som det heter, hva det er rett evangelium, og hva det er renkt evangelium, hva det er sannleikans evangelium, og hva det er evangelium liknaren er. Det er det som jeg ikke bruker dagen og det er på. Arbeid maktfrei. Etla Jesus maktfrei. Seta god vers til frelse. Etla seta Jesus til frelse. Til høvesporningren og det. En rett evangelium viser Paulus okkom i vers 3 og 4 og 5. La meg lese det 4 for å si at nøye ved tikkun og frier fra gode feir og Herre okkar Jesus Kristus, som gav seg sjølvan for synder okkara, for å bjerge okken ut ur det som nuverande ønta heime, etter vilja Guds og feir okkara. Hon vil dård og i alder og allar æver. Og så er det som stedfesta og sier Amen. Og så godt å høre. Ja. Det er ok at gjøre en respons hvis de føler at det er naturligt. Ikke gjøre en respons hvis det ikke er naturligt. Det er som vi tåler ikke. Det som kommer skal være pura naturligt. En rett evangelium er glede bådskapen om hva Jesus hever gjørst for jokken, men vi er det hva Gud hever i sin atlan vi sin skapande versen. Hvor hans atlan er for ødlund tøy som han har skapt, ødlund tøy som han har gjørst, og i sentrum av tøy sitter hans skapande versk, menneskjen, kronan av skapande versen. For det første er det heter at feiren og soneren innskje okken nøye og fri. Vers 3. Nøye og frier fra gode. Nøye heter henne gavan som er av oppebåren, som er given okken av feiren, og jøkken sonen gjør så vel. Nøye. Det er som ikke er oppebåren. Nøye er så tøttninger mye for meg personlig, at jeg kallar jeg mine yngste døtter Karita, som er gresk og betyr nøye. For jeg minner meg også, det er 30 år sannsyn kvann morgen, vi nødger nøye fra gode, som kommer fri, fullkomna fri, og i ødler rom og styrelsen av livet som leikar ui rundt om noen. Det er det første. Det neste er vers 4, som gav seg sjølvan 4 synder okkara. 4 vi skulle få nøye. 4 vi kunne få fri i livet hever Jesus Kristus give seg sjølvan 4 okken. Det er Jesus her krossen
var ikke for det første en karlaksgjer imot dere. Det var det ikke. Det var en karlaksgjer, men ikke for det første en karlaksgjer imot dere. Det var heller ikke et hetjoversk, hver Jesus har på krossen og sier, hikket det mer. Det var heller ikke. Det Kristus her av krossen var et offer. For jeg stidla til fullkomna krav og ta vreie som fægeren hever imot synd. Og det at æra navngods, det at litta god fægeren hakst som hever oppåbåret allan heier og alla dörd. Og da menneskene vender seg fra honom, som vreie gods i menneskene, og for å stille til vreiene, for å gjøre menneskene en møveleika, da gjør Jesus av krossen for å tøyne mønne synd. Frelsen først og fremst vi god å gjøre, åren til vi åkne gjøre. Vi har avgående av vreie gods i stidla. Han hikker sin son som han elskar, og han sier, du offre som godt nok for meg. Og hvor han har vært sprongt der opp, så mennesker nå har kunnet genge inn i jøkkenen, inn i samfunnet ved seg sjølven. Han offrer seg sjølven, sier at han gav seg sjølven for synder okkara. Jeg tror så elsker i god heimen at han gav sånn sin einbarne. God hever offra seg. At det djeva at være et offer, at offra seg for mine synd. Han offra seg så at mitt hater, at min ofire djeving, at min gyrt, mitt kjølsøkne, min stoltleidje, kunne være golden fire og golgata krossen, og jeg vil bo inn i samfunnet ved Jesus Kristus. Og så sier han i vers 4 videre, og for jeg bjerker okken ut ur hessen nuverande ønda heime. For jeg bjerker okken ut ur hessen ønda nuverande heime. Betyr ikke det at, jo, det betyr eisen det, men ikke først og fremst det at Jesus fra en dag kom atter, at han kom vekk igjen. Det er for han en dag. Men hvis jeg at det er det som nægger primært, så er jeg just ut til løtene av frelst og av tisen heim. Men han sier at vi vil være tisen ur hesten ønda heime, så betyr det at vi skulle være i heimen, men ønskaperen, heimsens rydtje skal ikke ha valgt og langer til vi være ført inn i et annet rydtje, Guds rydtje som til i hesten heime, som setter oss fri at livet et liv som ikke bunden av ønskapen som her på, men vi kunne reise oss opp og vi kunne stande imot ønskapen og i kraft heilig andans. Og livet og være livene av målgång og synd og ødelig, men at utstråle helt noe annet og i sin heime. Det det som Jesus vil gi oss myndeleggen til vi heilig andan og i sin heime. Husk det som Jesus gjør. Han fer, og han fer forbi de største barrierene for å sette mennesker fri, og til å stille vreie færesens, og det gjør det ved å lede seg nekle seg hender og føtter av Golgata krosset, og han galt her for okkara synd. Men at han har det, forbi hatter, så har han gjort Satan, og her han seg for skammen, ta han avvåpna i tikkene i valtene, og tog ødelvåpnene fra dem. Og han fornyer deg og han tog liklene her, liklar deians og deirusens, og sier, jeg oppreisende med livet, mer ikke vi alt valg og hemmelig og gjørs. Og han kommer inn i okkara fengehus, som fengt okken i synd, og han sprønger horene opp. Han river lasene av. Han kommer og sluter kjetene og lansjene av okken, og sier, kom ut! Kom ut ur fengehusen! Jeg har ledet ditt der opp, jeg har sprongt der opp, jeg har betalt for det som det koster å få det ut. Kom ut! Men så gjør det inn i disse fengehusen. Alt mulig skriv på vekken her. Alt mulig skilte som sier, du ikke god nok. Du må strøye så svevast.
Du måste hellre vara trygger in i här hellre än att ut det ovissa själv det boar frälse. Och Kristus ropar av fängarna och säger, jag har betalt för allt. Kom ut! Som är färre ut och som säger, nej, jag tar inte. Jag har levererat bara här. Som är färre ut och färre innatur. Men Kristus har betalt för allt det som ska till för att vi kunna vara fri. Han har bjärgat oss. Amen. Og han leier oss ut ur fengehusen. Han leier oss inn i et nytt rydtje. Inn i en nytt kraft. Hva vi nu har myndelagan og i Jesus navnet. Jeg sier, jeg tror jeg stande opp mot synd. Jeg tror jeg stande opp mot åretvusen i hesten heime. Jeg tror jeg litt høyt høgt, tror at jeg vet at jeg setter frælsi, jeg elsker, jeg godtidgen. Hans stempel stender av meg, hans navn ingravera inn i hans hånd. Jeg setter frier, jeg setter frælser. Ultimativt skal Herren ta oss ur sin heim i himmelen til syn av vera, men inntil ta kunne vi spreia helt nega annet i sin heime enn det som vi lever i. Vi kunne spreia karlaika, vi kunne spreia fri, vi kunne djeva nøye, vi kunne hjelpa folk til å være sett i frelse, vi kunne komme vi mildleika, vi kunne komme vi trofest, vi kunne komme vi i sånn her, at vi drar halka til hver annan, vi kunne tåre å standa vi flaggen, som flaggar, som sier at konkurren er i husen i det. Og han setter frelse. Det som konkurren Jesus. Visste dere hva det er? At livet er som rydgen som er sett en fri, samtidig som vi lever i hemsens rydge, som er fullt av synd og ønskapet. Og Jesus sier det selv hva det er som han gjør det. Og i Lukas 4, ande herrans er i mer. Så han er salva med å kunne gjøre fatøkken evangeliet. Han har sendt meg å grua henne hjertabrottene. Jeg ber fengen på om at her skulle slippe leser. Blinden. At her skulle få sjøn. Og at gjøre kua fri. Jeg kunne gjøre nøye av Herrens. Hatta er det som vi er bjerga til. Vi er bjerga fra lunsjen satans og ønskapen i sin heime til å gjøre det som Jesus gjør det og i andans kraft. Jeg prædik evangeliet for den fatøkken. Jeg sier vi til som er hjertabråten at han kan komme inn til et liv og gjøre til et hjärsta heilt. Jeg lærte det som er kua i for å vite at de kunne være sett fri. At tåre å stande opp mot åretvis i sin heime. Og kunne gjøre nøye åre, nøye tøyene. Hva Jesus setter mennesker som er bunden i frelse. Vers 5 minner dere nå at han tog initiativet til alt det her, tog er han alle ærene. Honom verdord og i alt og alle æver. Amen. Jeg kan omgå det si, jeg fann på at her, så kom, ikke mer som dere ære. Ødel æren vil Guds, ødel æren. Ødel heier, ødel dord. Er bare noe som feiren kan få, og som han er oppe bør. Han skal rette evangelium tid. Hva er det renkt evangelium? Vers 6. Jeg undrest av at tid så kjøttla at vi kan vende bort fra hånden. Vi kattler etikken vi nå i Kristus her til anna evangelium som tog ikke anna er. Altså vi gjør når han hatt seg et evangelium, at det er også anna. Og så sier han hvordan det er kommet inn
best nægre som vittla tikkun, og vilja rengsnikva, altså benta, at gjøre det skarpt. Nästan så snilt att man nästan subderar det till det lyder så nekv. Evangelium Kristus är. Det det som man säger i sin versen här. Lägg mig till, jag undrust av att hit så kött lät att vänta bostur från honom och kalla det vid nöje Kristus är till andra evangelium. Lägg mig till vad Paulus säger här. Att vi att vänta evangelien om Jesus Kristus bostur, så väntar det inte bara oss från en bådskap, men väntar oss från en person. Vi väntar oss från Jesus. Om vi færre at lägga versk at frälseversen. Vi väntar oss fra okkar personliga samfunnet vi Jesus og Paulus undrast. At hese menneskene som var bjarga i uthusen fenga hålen, hver de kynke ut og kunde njóta frälse som de høtte. Nu blir jeg krupa innatur bare til at neger jötar som kallar sig att ha myndlägare kommer in och säga att det som Paulus predikar är inte ordentligt gott nog. Det skulle något ting till att träda och det är för att krupa det in i hålläter och missa alla myndlägare och kraft i livet och deras fänkar. Och Paulus säger att enda målet för som lovläraren är att komma in att vittla till dem. Det är att skapa ofri, det är att motsatt år till år i vers 3 är inte fri. Hetta ordet er et motsatt ord til å skapa ofri. At skapa ofri i hugsanene til folken. At skapa ofri i middelmenneskene i samkommene. Til at jeg vil rengsnikva evangelium Kristus er, i det som han sier. Et rengt evangelium, et skarpt evangelium. Det er evangeliet skarpt ved å si at de Kristus er og krossen er neivor. Og her har de sagt amen. Men så har de sagt, men det er ikke det nok. Det skulle noen ting til at si at Kristus døy av krossen for syndere, men vi må eisne gjøre noe selv for å være frelst. Guds vilje er at det skulle trykke Jesus. Amen. Men det skulle holde lovene. Og det skulle holde noe sier. Og det med mennesker tradisjoner som de gamle. Tre ting knappt er træt. Og lunchen börjar strammas atter. Det begynner seg å føle strongere atter. Klarer ikke bevega meg lika vel. Det er god hjelp til dem som hjelper seg selv. Gjerne vil jeg til. Nå er det først var det flere folk som døde i Chicago-områden av høypyntabletten. Så har funnet her at onker har vært inne i apoteket og kjøpt flere karstenkere høypyntabletten. Og han har åpnet esken der, han har skruet proppen øyelig av, han har tidlig kapslene og korset sunder øyelig og greinlige, støttet sunder ur, og så er han korset et evne som heter potassiumcyanid, som er gift. Blandet det på, korset kapslene av, innsiklet esken av nødgjøn, og fer en atter i apotekvirsen, lett inn atter. Og folk kom og kjeipa. Og flere folk døye i Chicago. Det heldig at det tog ut av rette medisiner. Men det drep deg til at det var blandet vid noen øren. Når mennesker kommer inn i samkommer og kyrkjer og høyre bådskapen predikan det og halde at det er rette medisiner de får. Men er det at det blandet vid noen øren som ikke høyre heime her. Løyer det rævlig en andelig deg. Et av rævlige minnen som er her fra Auschwitz, da jeg var her, var jeg sutja hvordan nazistene gjør rønter ved noen hele vei og av fengene. Det går av fengene hele vei som var blandet ved evnen, noen evnen som tar granska i. For jeg sutja for avvarskan til for å heve av likamen. Østlytene var rævligt. Det var pynefotler og rævlige deie som er så fengende i Auschwitz opplevd. Hugsa det så at døtter tog inn.
en av fengene. En av fengene som er sånn heilvaren ved rønter av. Og til sørst hvordan døtter tøyen brøytest. Og til vittne til hva rævleikar hetta medisine sånn heilvaren gjer av døtter tøyen. Jeg har gjort alt og i min makt. Selv om det skulle koste meg deian. Jeg strøste motor at dette ikke var gjørst. Kære samkomma, sorgaleikeren tått han, at mange mennesker færre gjør rævlige løyingar av religiøsen byren ved det. Som et skreft, som et rengt evangelium legger av deg. Det skal eitas for å være heilevaver, men det drepende gift. Lika med vil ikke vanskjevla, men salen vil sunt og såra. Gøgnene vil ikke eitra, men skuldakjensen er nøyva hjärsta. Beinagrinden vil ikke bråten, men livsgleden vil sågen ur merkenen. Gongelei brøydes ikke, men skammen gjør det ikke gongefæren. Det som er rengt evangelium gjør. Og du spør jeg, motmæler vi det ikke? Taler vi det ikke et? Finnes vi det ikke et, har vi suttet at det skrift evangelium vil prædika og jeg landet? Vi et lykkes hel? Paulus var ikke lykkes heller. Paulus fanns ikke ut til hans kærlighet til disse menneskene var så mye større at han sier at vi kan ikke lete det genka. Og til sier han i vers 8 så vidt eller andre himmelen. Jeg vet ikke hva han sier hatt her. Møvlig at disse her lovlærerne kommer inn og har sagt et eller annet ved autoriteten fra himmelen eller en angel åpenbærer for et eller annet sier bare det her til. Lyga mykje kan autoritet folk bruka som de sier til de kunngjør et falskt evangelium. Så sier han vil bannavur. Vers nå ikke enda til han datter at lyga mykje for om det er mennesker eller mennesker som er høgt sett eller om det er også utenfor menneskene som sier at her kommer vi evangelium som er falskt. Kristus pluss versk. Han vil bannavur. Så jeg hadde galtande bæge for at folk kunne komme til frelse av Jesus Kristus. Men altså eisende galtande for ta mennesker er kommet til trygg av Jesus Kristus og vi begynner å prædika at du må gjøre hattar og gjøre hit og gjøre hattar og halte hattar og gjøre hattar og så videre. Vi tog for eia at det skulle gjøres bedre og bedre for Gud. Det er falskt evangelium. Paulus banna i kvantan som kunngjør til et rengt evangelium. Paulus var så utrolig miskunnsammer og gåver i folk som ikke hørte det godt. Han elskar det. Men han var gråtherrer og tørde å tale sannleikan om måte teimen som kommer inn ved en skreiven bådskap. Jeg hadde veldig hugsa om månen og arbeid maktfrei og Jesus maktfrei. Det er det som evangeliet. Det er himmelvøyer måner. Arbeid maktfrei for å føre det inn i en fengaleve som er nekva for en verre enn Auschwitz. Vær. Det er for å sikre livsmåte og livsgledene ur tøynen merke. Og for å sitte her sunde og føle det så nyalige og så utlikveien til at du klarer ikke livet opp til det som du heldre god krever at her. Jesus maktfrei er et helt annet evangelium. Det er et nøye evangelium. Det er frelsesbådskaper som får leie det inn i et land her glede og frier og frelse og kreativiteter og karlæge jeg kjenner borgerne. Ikke tog sorg
og sakner, skuffelse og mågång. Det pastor av til landen, men derfor ikke tega livsmåte fra ter. Til frelses luften i landen, gjør det nytt mot, nytt vån, og en nytt byrjan. Kvann det. Så da jeg leser vers 6 og sier, jeg undrest av at tid så kjøtt. Vend det her som bedre, og for å krupande atter inn i så hålene. Hva feiler det kom? Føler det Paulus? Føler det hva han må føle? Gå samkomma, ta det lese året, ikke færre så lattelig bare forbi vers, at den vers. Jeg har lyst til 20 kapitler i det. Nekk for nekk. Du ikke finner noe ansvar i den her underfulle sannleggene som i her vi. Det kommer ikke an på å lese negv, det kommer an på å lese vel. Or Guds. Kanskje du her i morgen, og du hever ho a krupe innatru i hålene, som Kristus hever sprangt lasende av. Da må gjøre det noen tekjen og på at du begynner å fære fra sannleikens evangelium til liknaren av evangelium. Og du kommer til å være en puras en fenje, så det er noen ting som færer i gang til høttenen. Og det første heter at du begynner å si over til sjølven og hoksa, jeg ikke god nok. Jeg ikke god nok. Han hever gjørst det gåa nok. Da du kom til Kristus og til trygg og hans var fullgjørende versk av krossen, var du stempla gå nok til gode. Et annet jeg klarer ikke å live opp til Guds krøv. Han har langt oppfylt krøvene fire det. Ta jeg leser negla og jeg hender og jeg føtter av krossen. Ta jeg feiren nøgter vid det som sin soner gjør det av Golgata krosset. Og han sier, du pjøs ikke gjør deg mer til at min soner har gjort alt som krav til. Det ikke noe som du skal live opp til. Det ikke noe som jeg skal live opp til for jeg taknast gode. Det sier etter ikke verdur, tog jeg synte atter og atter. Og Jesus sier til morgen, eisen til syndene har vi guldt. Eisen til syndene som du gjør atter og atter, og atter, har vi guldt. Og hoksanen og vitanen om det at Kristus har guldt for i alle mine synder, Rombrev 6, gjør ikke til at jeg blir synte mer, mega nøy. Men at jeg ikke at livet rett. Da fjore ikke en god kristen. Ikke en god kristen. Så spør jeg spørsmålet, hva er han malet sånn? Kristus eller to? Kristus har malet sånn. Og han har sagt at du er god eller god nok. Vi trygg av seg. Og et annet som ofte kommer opp i tankene er vittlest så lattelig av lei atter og atter. Og han sier vi til, jeg har et kompass i min hånd. Jeg har et magnet i min hjerte. Vil du fylke seg meg? Han skal leie leiene. Han skal dreie det til søgn. Og tid bæger skulle fylkjast. Amen. Hatt det som Kristus innskjer vidt her. Kjenslan som jeg heier, tar jeg vidtja i Auschwitz. Jeg vidtja atter ter på affærene jeg var i Israel, siste årene, og vidtja i Yad Vashem, minnestegi for 86 millioner jødene som var rypt ned under øren heimsberg. Ter kjenslene er sånn spudjande vammelen, blanda vi utrolig djupa sorg.
komma atter og atter. Og du ta i ferd til Jerusalem, at jeg må vidja test her i atter og atter. Hvor skulle vi så vidja Auschwitz og hese støyene atter og atter? Jo, til hver fer vil jeg mynter av at ønskaper verlig i sin heime. Og jeg vil ikke over til å være vi i bardagen og i måte at det som hender i Auschwitz nærmere skal hende atter. Og hvor skulle vi så lese Galatiabrævið atter og atter? Jo, det hver fer i vidtjete brev var et mynt av hver et reng snikvi evangelium gjer av mennesker og hvordan det forgifta deg og hvordan det bryter deg nyer og hvordan det gjør deg til fengar. Og i navnen av religiøsitetet, og selv i navnet Jesus er, og jeg vil ikke over til, at halda av i bardagen mot at slutt evangelium ikke vil prædika. Vi er vidt til å prædika, til ratta og til reina evangeliet om at Jesus Kristus er nok, og ikke mer. Og at han at her, skal han gjeva til her og mer alt som han tørver, til å leve akkurat andre liv. Og han minner oss nå, ikke leite atter inn i hålene, atter. Men fær ut i dette landet som hever luftene, og engan av nøye. Anda det djupt, let det komme helt nye i bøtjen, ut i fingras bussene, så akkurat liv er eikjent av hesen, at livet i frelse og i nøye Kristus er. Erst vi her i morgen? Og du enda ikke varst av tog at Jesus har gjort alt det som skulle til for å stille vreiene som ferien her måtte sendt. Han er kommet inn i det fengeholdet som mennesker har fengt i. Han har skrattet meg opp og han har sagt frælsi for i ødel. Men det er bare galt det for de som kommer ut. Til så nek som velger å være inne og vil ikke trygg for at det som Jesus gjør det er det her. Og kanskje er du inne her i morgen og tørs omgang til å trakke ut ur hans holdene. Horene er det skrattar opp. Til å bli ut. Vil du i morgen? Vil du i morgen? Så tja Jesus ved ditt nær, rattet der hendene inn og holder de ut og sier, jeg kommer. Jeg kommer ut. Jeg tar det til å første side, og han sier, ok, jeg skal hjelpe deg til å neste side, og du tar neste, og du føler at du vil drien ut ur fengehusen, inn i det fria landet som Kristus bjør til evet liv, ur myskene inn i ljøse, ur degen inn i livet. Og her bjør Kristus til her i morgen. Ikke kære vinner, ikke færre ut henne i det. Men så veist innast inn i din hjärsta at du ikke er frelst, at du ikke er frelst. Kom til Jesus i det. Bøgte vi hans kross og takk og fire at han er golde for dine synd. Og han skal takke det. Og han skal gjøre det hele andan. Og han skal gjøre det nytt liv. Men du måste takke det avgjørende. Ungen kan takke det avgjørende for det. At det er personlig, at det er innerlig, personlig avgjørende for det. Kære Lívdin, kære brøver og systrar, som har kjent hatt der. Det ikke være sagt om okken at det er undrest av at det er så kjøtt krupa innat i hålene. Men det være sagt om okken at det er et menneske som har finnet en og fyrt hvor Jesus er. Og har finnet kraften av i hele andan av livet. Ikke som fengar i sin heime, men bjerga. Jeg kunne ikke evangeliet for den fatek. Jeg lette fengar videre at jeg setter fryer. Jeg kunne gjøre hjertabrotten at hjertet kan være gjort helt atter. Jeg kunne gjøre at heimen som er nyerbøkt til skam, at jeg kunne litte hødde opp til at Kristus har sett deg fri. Jeg kunne gjøre nøye av Herrens. Jeg skulle be sammen. Takk Herre Jesus for det. At du har sett deg fri. Jeg tar ikke for mine opplevelse i Auschwitz. Ta i hugte at det er skiltene som sier arbeid makt frei. Og i det jeg kunne stande og
erklære henne bådskapen at så ikke til det bare to Jesus som gjør mennesker fri. Og jeg ber Herre om at bådskapen til reina evangelium omgang skal være blandet vid gift som lammar eller dreper mennesker. Herre Jesus, prys og ære til et navn for at ungen annar fær heiren og dortene enn bare to. Færen og hele anden som er oppebåret alle dort, alle sikning og okkara tilbyen. Så vi nå for å reise okken og synge til navnet frelsesång, nøyesång og Jesus er navnet. Amen.